President, spørsmålet går til justisministeren. Hva gjør regjeringen for å oppfylle de berettigede forventningene på Vestlandet om at det blir etablert en fast redningshelikopterbase i Florø, og ikke bare et detasjement som i dag, siden dette er et svært viktig tiltak for å sikre optimal beredskap langs Vestlandskysten? Statsråd Knut Storberget, vær så god. Ja, president, jeg er veldig glad for å få dette spørsmålet, fordi at er det noe regjeringen har vært opptatt av, så er det jo beredskapen langs kysten. Og utviklingen av redningshelikopterbasene, som vi har sett, har vi hatt en, etter mitt skjønn, glitrende utvikling i, hvor man har lagt stor vekt på at man skal få tilstedevakt på de basene som ikke hadde tilstedevakt, og ikke bare tilstedevakt, altså døgnkontinuerlig beredskap, men også ha en beredskap med lege. Det har jo regjeringen levert på. Det lå klare føringer helt tilbake siden 2001, og også tidligere i forhold til dette. Og det lå også klare føringer opp imot at man ønsket seg en base til på Vestlandet. Det er bakgrunnen for at vi etablerte basen i Florø. At det nå fungerer som et detasjement, det har etter min oppfatning ingenting å spille inn mot beredskapsmulighetene som jeg mener skal være de aller beste. Beredskapen blir godt ivaretatt, uavhengig av om det er et detasjement eller en fast base. Det er altså sånn at det er folk til stede, og de er døgnkontinuerlig på vakt. Det er lege også døgnkontinuerlig på vakt. Og man har også i Florø veldig gode fasiliteter knyttet til både hangar og til stedevakt, altså for personalet, som gjør sitt til at Florø-basen er jo blitt usedvanlig bra med henblikk på beredskap. Slik at jeg har vanskeligheter med å se begrunnelsen i spørsmålet, fordi at detasjementet ivaretar beredskapen fullt ut. Og jeg må jo også legge til at det måtte altså en rød-grønn regjering til for å gjøre dette løftet, som har ligget som en forventning i Rednings-Norge i mange, mange år. Også under den tid da Høyre satt med makt i regjeringen, før den rød-grønne, så hadde man jo mulighet til både å bygge tilstedevakter fra Banak i nord og til Rygge i sør. Det er den regjering jeg sitter i som har valgt å ta dette løftet. Det er betydelige midler som er brukt på dette, og samtidig bygge basen i Florø. Slik at her vil jeg nok si at her er det gjort betydelige grep som har styrket beredskapen for befolkningen langs kysten, og detasjementet i Florø fungerer bra og gir den beredskapen som man også ville hatt om basen ville være fast. Jakob Nødseth, vær så god. President, jeg antar det er en grunn til at de andre basene er faste, og at det bare er ett detasjement, og det må jo være en grunn for det, og slik jeg forstår det på de som jobber der, så er det positivt om det blir et helikopter til i Florø. Jeg vil gjerne takke for svaret fra statsråden, men komme med noen spørsmål til. Jeg var selv til stede når du åpnet basen, statsråd, og det var en festdag i Florø, min hjemby. Du ble vel også da utfordret på når dette blir en fast base, som har vært et krav. Og i ettertid så har man sett at det har vært langt flere oppdrag på basen enn man antok på det tidspunktet da statsråden åpnet basen. Det man også ser er at variasjonsbredden i oppdragene er stor. Der er redning i fjord, fjell, bre, hav og så videre. Og vi ser også at Sea King-helikopterne, som nå er nesten 40 år, i 2020, som jeg ser det blir spekulert om det kommer nye helikopter, da vil de være 50 år. Vil statsråden på bakgrunn av disse opplysningene foreta seg noe for å fremskynde prosessen med å fornye helikopterflåten? Statsråd Knut Storberget, vær så god. Ja, president, da er spørsmålet over på det som handler om kapasitet i redningshelikoptertjenesten, og da forstår jeg at vi er enige om at om det er detasjement eller fast base, spiller for så vidt ingen rolle. Det som er viktig er at man har helikopter tilgjengelig, og at man har personell tilgjengelig. Og jeg mener jo at det som er forutsetningen for å etablere mer kraft inn i alle basene våre, det er at man får nye redningshelikopter på plass. Og det er jo ingen hemmelighet at regjeringen har jobbet svært aktivt med dette spørsmålet, og har en tidsplan opp imot dette. Det tar lang tid. Det er en krevende innkjøpsprosess, men nå er det altså foretatt en beslutning knyttet til konseptvalget for disse redningshelikopterne, og vi håper at den tidsplanen som nå er lagt opp imot at det skal ut på anbud, at man starter innkjøp,
Og at vi får god avtale vil også bidra til å forsterke ikke bare Florø, men også forsterke de andre redningshelikopterbasene. Og det er vår ambisjon at i løpet av mellom 2016 er det vel, og 2020 så skal de nye helikoptrene være på plass.